Hallo, hjertelig velkommen tilbake til Nye Legohold. Endelig ny, og har vi da Alex på tur, så skal stå her, frem til meg hjemme skal åpne. Nye bakke, for Helge, Helge Spritz. Oh yeah, masse kult det ser opp. Skal vi se hva som inne nå, her. Deler. Selvfølgelig blir det en pakke fra Bricklink. Her er det. Jeg skal vise deg fra step step nå, så lenge siden jeg har gjort det rolig, men jeg glemmer litt litt av dette. Så, det første vi skal starte med, reier på oss også. Det er politikropper, tre stykker politikropper. Så har vi to av, ikke mye akkurat mine hår da, men av, ikke av Alex Pazitor, men av de som er litt med sånne som stålert hår. Skal se hvordan det passer ut på noen figurer og sånt. Minecraft pillebuer. Trenger flere av de. Det er så kule de. PC-er. Tre stykk. Eller, ja, tre stykk eller noe. Den skal... Jeg liker jo et spåsnese som var kul. Jeg skal bare åpne en pillbue og vise deg litt. Da er en folkspotter her. Ja, passer ganske bra egentlig. Jeg har skjuttet litt legobin. Jeg tror ikke vi har det så hård. Det er sånne gale, på en måte, Alexpatorer. Bare i brune. Jeg tror ikke man har det helt brune. Så her kan vi se at de også er det samme. Faktisk. Må ha litt igjen da. Men ikke så litt. Jeg tror jeg går hold for 200. 250, tror jeg. Så her er det å... Lego da, jeg mener håret. Halloween klør. Det er ganske nice. Yeah, jeg vil få tak i noen hjelmer. Så. Sånn hjelm som det, altså. Så på en måte sånn hjelm som det er da. Så har vi da to typer hjelmer. Så har vi Alex Potter hår. Her. Jeg går litt med det. Og så, ja. Ja, jeg må ha 5 svarte pølser til. Jeg vil ha litt flere av dem. Trenger noen til det. Så. Har vi kommet til gullkikkartene. Mange av disse delene har vi ikke. Mange av de har vi. Så fant jeg også noen ganske sjeldne. Jeg har faktisk ikke sett seg det så mye før. Det er rosa sånne. Faktisk. Så da kan vi ha rosa laserspert. Jedi med rosa laserspert. Og så har vi Halloween hår. Prøver å bygge Halloween. Den er ganske kult. Kul helt sånn. Halloween hodet. Fokuserer man da. Ja, kamera av og til liksom. Den fokuserer på. Ja. Og så har vi sånt. Annet. Vi har. Der kan det se det bra. Det var Indiana Jones. Det er hodet. Og. Som er her. Jeg tog der en oransje briller på.
C'est comme ça, des Annapetra. Så. Då var det allt. Jag ska bara kika. Sen ovanifrån. Kikartene. Valuinore och hodene. Kan du se det väldigt gott. Så du kan se det ännu tydligare. Detta har man inte gjort för med det. Gera. Svarte pølser. Spinner. Mine hår. Valuinklarna. Der kan du se de to hjelmene. Der kan du se de hårene veldig godt, og pilobuene, og pesene. Og der var hårene, ja. Og noen tauer, og der er det politikkortene. Så, der var hårene for deg, så da kan vi si... Thank you for watching and like the video. Have a good day. Bye.